Utifra Høyres syn så har bakteppet for våres arbeid med det alternative statsbudsjettet det å ta ned oljepengebruken. Rett og slett at Høyre bistår Sigbjørn Johnsen med å oppfylle det han selv har sagt, men som han dessverre gang på gang ikke helt får til. Høyre altså reduserer oljepengebruken med 2,6 milliarder kroner, president. Det gjør vi fordi vi ser at næringslivet ber om en handlekraftig regjering som strammer inn finanspolitikken. Vi ser en reiselivsnæring nå, rett i overgangen i forhold til sommerferie, som forteller oss om at det er store utfordringer i forhold til å fylle opp ledige hotellrom på grunn av kronekursen. Vi får mange bedriftsledere langs hele kysten som er bekymret for fremtidige nærings- og markedstilgang og konkurranse med europeiske konkurrenter. President, for Høyres del så mye av det vi har gjort har som bakgrunn i vårt hovedbudsjett, hvor vi vil ha en helt annen omstilling av offentlig sektor. Vi ser, president, noe helt annet på det, og vi får egentlig et godt sykdomstegn, etter min mening, når vi leser i går i Dagens Næringsliv et intervju med sjefen for Lånekassen, som egentlig statsråden som i salen her bør lytte til. Jeg siterer: «Det finnes ingen strategi eller et politisk prosjekt som sier at man skal effektivisere. Man hører bare at finansministeren sier man skal spare, og så får man tildelinger i budsjettet til høsten som noe lavere enn året før. Det finnes ingen overgripende strategi som sier hvordan man skal gjøre det, og da det jo klart folk blir frustrert», sier han. En av altså de statlige toppsjefene i Norge, som kanskje kommer med et lite hint til andre statlige ledere, som rett og slett må gripe tak i det selv, rett og slett fordi rødgrønne stortingsrepresentanter, og heller dessverre ikke statsrådene, har det øverst på sin agenda, nemlig hvordan styrer man i offentlig sektor, og hva krav har man til lederne i offentlig sektor. Det kan virke, sånn som direktøren selv her i Lånekassen sier, at man får nesten en telefon når det har gått et halvt år, trenger dere mer eller mindre penger enn i budsjettet, og at det var som tidligere finansminister Kristin Halvorsen sa, det skal ikke stå på penger. Og det, president, det kan godt hende at det flere som merker seg, og det betyr altså at vi må ha fokus på det. En Høyre-dominert regjering, president, vil i større grad ha fokus på det. President, det viktige enkeltsaker også i Høyre sitt prioriterte alternative budsjett. Vi har fjernet arveavgiften fra 1. juli, som en ting går på mange generasjonsskifte i småbedrifter, som betyr veldig mye. Det betyr veldig mye for enkeltmennesker. Vi fjerner den, det blir mindre byråkrati, folk får beholde mer av de pengene som de allerede har betalt skatt av gjennom flere generasjoner. President, regjeringen har også fremmet 1 av 3 momssaker, også i forbindelse med revidert budsjett, nemlig refusjonsordningen i forhold til idrettsanlegg i privat regi. Norges idrettsforbund rapporterer tilbake til Stortinget at man trenger i alle fall en tredobling utover regjeringens forslag. Høyre øker regjeringens forslag med 50%, og vi sier det at skal man få bygd de idrettsanleggene, så det ikke lenger tidsnok å vente på kommunene, for kommunene har under denne regjeringen fått en strammere økonomi. Idrettsanleggene blir ikke bygd, og skal man da få et godt tilbud sammen med idrettslagene, at idrettslagene ivaretar alles interesser å bygge selv, så betyr jo det at man bør få full momskompensasjon. Regjeringen har derfor dessverre lagt seg på linja, som både skaper en økt usikkerhet, framfor det som var hele poenget med budsjettet nå, at man ikke skulle føre det til. President, vi har både økt bevilgningen, og så har vi i tillegg til det så har vi sagt at ubrukte, eller i og med en rammestyrt ordning, så det et problem at når pengene brukt opp, så kuttes bevilgningene til idrettsanlegg under bygging. Det ikke akseptabelt for noen, og bør heller ikke være det for regjeringen. President, vi har også en del andre prioriteringer som vi skal gjøre. Vi har halvert arbeidsgiveravgiften for nye lærlinger fra 1. juli. Vi gjør noen små miljøjusteringer i forhold til økt satsing på elbiler, president, og vi lar herreløs arv tilfalle ideelle organisasjoner. President, Høyres alternative budsjett et veldig godt budsjett.